Hva slags shot var det der? Så da var jeg ferdig å sminke meg, og da var det... Så da var jeg ferdig å sminke meg. Give it to me, I'm worth it. Hallo. Jeg har jo drevet med YouTube nå i en del år. Det er faktisk blitt 5,5 år, cirka. Jeg føler meg jo halvveis veteran. Vi har Prebz og Dennis, de er ordentlige veteraner. Og så har vi Lasse Gjertsen, han er sånn utrolig veteran. Det som kanskje mange ikke vet, er at i starten på denne her YouTube-veien min, så var jeg medlem av en collab-kanal. Denne collab-kanalen er død for flere år siden, men videoene ligger ute, og jeg har stressa så innmari med å få sletta de videoene. Fordi fy faen, i helvete. Så i denne videoen her, så skal jeg reagere på mine videoer. Åh gud, collab-kanaler på den tiden her var veldig populært, og det var ganske mange store kanaler, eller de største hadde sånn 5000 abonnenter eller noe, men det var ganske mye på den tiden. Så vi bestemte oss for å starte vår egen, og vi fikk til sammen 2000 abonnenter. Ingen vits å prøve å finne dem, fordi jeg har fått tilgang etter veldig mye om og men, så kom jeg meg inn på denne YouTube-kanalen, og jeg har satt videoene på privat. Så de forskjellige ukene så hadde vi da forskjellige temaer, så det første temaet vi skal innom er 100 seconds, og da var jeg så ukreativ at jeg hadde 100 seconds of my wardrobe. Wow! Ok, skal vi se? Ja, let's do it. If you could take my pulse right now, it would feel just like a sledgehammer. Jeg må bare si at jeg hadde akkurat fått meg Final Cut her, og jeg overbrukte det, for å si det sånn. Jeg husker det noe så godt. I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. Der hadde jeg baklengs, og jeg husker jeg var så fornøyd med det klippet der. For en grusom kombinasjon. Hva er det her? Men som dere ser, Junkyard, jeg har vært fan av Junkyard i mange år. Ikke bare nå de siste årene når folk har blitt sponset og sånn, men jeg har vært blodfan i mange år. Husker jeg likte så godt den buksa her, for jeg fikk så jævlig bra rumpe i den. Wow! I takt og greier! Bukse lokalbutikk! Åh, fy faen, den satt jo som pølseskinn! Jo! Ja, så det var jo da 100 seconds of my wardrobe. Så det minst kleine er vi ferdig med nå. Nå blir det verre og verre, fordi nå prater jeg. Og det som gjenkjenner meg veldig fra 2015-2016, altså starten, er at jeg prater så jævlig sakte. Denne videoen heter Min hud, sminke og filmerutine. Åh, herregud. Jeg må bare ringe de ved siden her og be de dempe bittelitt, fordi jeg lager video. Kan du ta telefonen, please? Det er 17. mai i dag, skjønner dere, så jeg sitter her da. Men yes, videoen heter Min hud, sminke og filmerutine, ja. Hei alle sammen, og velkommen til fredag! Altså, det er så kleint. Jeg endte opp med å lage en filmrutinvideo, men så tenkte jeg at for at man liksom skal få en sammenheng i hvordan jeg skal begynne å filme, og hvordan jeg skal... Ikke sant? En ting man lærer seg veldig som YouTuber, det er det at hvis man stammer på en måte som det her, så tar man det igjen. Gjøres den, så må jeg jo ta det fra scratch. Så derfor så får dere også min hudcare-rutine. Denne videoen her blir litt spesiell, den blir litt kortere, og den blir ikke så detaljerik som jeg skulle ønske den skulle ha blitt. Jeg trenger ikke å forklare at en video blir kort over en så lang periode. Rett og slett fordi at jeg visste ikke hvordan jeg skulle gjøre det, og det er faktisk ikke så fryktelig mye man kan vise frem. Så derfor så valgte jeg å bare filme på den måten jeg har gjort nå, og så får jeg håpe dere at dere liker det. Ja, og så begynner vi. Dere får se mitt rotete hjem, og jepp. Så da kan vi sette i gang. Der, ja. Jeg pleier alltid å sette alarmen min på klokka 10 de dagene jeg skal filme, men i dag så våkner ikke jeg før klokka 1. På den tiden her også, dere kommer til å legge merke til dere, så sleit jeg ekstremt mye med akne, og jeg hadde, altså, gud av meg og mye produkter, jeg drev og smørte på huden for å få det til å gå vekk.
Så etter jeg har sittet litt på telefon, så er det på tide å stå opp, og det er like jævlig hver eneste gang jeg skal... Altså, jeg hadde et så lite shot som jeg skulle vise at jeg hadde på meg sokker, og så valgte jeg det hjørnet hvor det var mest mulig dritt. Jeg kunne ikke ha flyttet det ut av bildet, liksom. Det gjør at jeg kler på meg, og jeg er så forbannet trøtt at det går så innmari sakte. Ser man liksom skittet på gulvet? Ja, jeg ser faktisk sånn her ut hver morgen. Så det aller første jeg gjør er sikkert noe alle andre jenter gjør, at jeg setter håret opp i en strikk, og så vasker jeg fjeset mitt, fordi nå er det på tide med min hudcare-rutine her. Men altså, jeg blir så rastløst og går så treikt. Så det første jeg gjør er sikkert som alle andre jenter. Du trenger ikke forklare at du setter håret i en strikk, bare ett sekund. Dette er et sett som jeg har fått fra hudlegen min. Fungerte ikke det helt tatt. Syrebehandling har fungert veldig dårlig for de som lurer på det. Og jeg brukte tusenvis av kroner på de produktene der, og det fungerte ikke et pekk. Så pleier jeg å stå og danse litt, så ansiktet mitt tørker, så jeg kan ta på min daglige dagkrem. Nå er det på tide å sminke, og derfor så tenker jeg at vi driter i... Det palettet der, det er fra Wish. Og jeg så alle disse artiklene om hvor mye dritt det er i disse produktene her, og jeg bare fortsatt å bruke det. Og det er jo så grisete. Faen, det var som å ha på leire i trynet. Det er jo Sef opphetskrav på det greiene her, så jeg kan heller synge for dere. Altså, alle disse produktene som jeg bruker i denne videoen her er jo bare fake. Og jeg husker jeg kjøpte liksom en sånn NARS contour brush, også på eBay, og sa at den var ekte. Jeg kjøpte nude palett som jeg sa var ekte, som var fake. Ja, konturerer nesa. Dette gjør jeg bare for videoen, for det gjør jeg aldri, har aldri gjort. Så jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjør det, men jeg var, som sagt, veldig ny på YouTube, og jeg ville passe inn. Og det var ganske mange jenter som konturerte nesa si, og jeg ville på en måte prøve å bli veldig flink. Så da var jeg ferdig sminke meg, og da var det ute i stua for... Hva slags shot var det der? Så da var jeg ferdig sminke meg, og da var det... Ut i stua for å rydde plass. Der hang Rimi-jakka mi. Jeg jobbet jo på Rimi, og det var en veldig fin arbeidsplass egentlig, for at vi fikk en ny sjef. Han var ikke så fin, han var helt for jævlig å jobbe med. For å rydde plass, ja, for det ser faktisk sånn ut hver eneste dag. Ja, du synes jeg er jævlig trist, fordi vi hadde en dritfin leilighet, men vi behandlet han som shit, så... Håper dere likte videoen. Gjerne gi den en tommel. Hva da, filmrutine? Jeg viste jo at jeg bare rydda vekk noen klær. Neste video heter My Bucket List 2015, og den videoen her laget jeg fordi den hadde Therese Lindgren laget, og da ville jeg også det. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til kanalen. Denne uken så er det jo 2000... Her har jeg lært meg color grading. Vil ikke si at det var å lære seg color grading, for det var jævlig blått. Og 2015 uke, og jeg tenkte, hva søren skal jeg gjøre denne uka her? Jeg var også veldig kjent for å ha høy bakgrunnsmusikk. Jeg ble også snakket til en del ganger fordi de bryna der. Det var grusomt. Nummer 5 på min bucketlist, det er at jeg skal kjøpe absolutt alt jeg trenger til et perfekt... Til en perfekt video, kan man si. Altså, jeg orker ikke, men jeg må innom alle punktene, jeg må bare høre. Men altså, jeg er så treig. Nummer 7 på min bucketlist er å få en større kanal og gro den så stor som mulig. Nå har jeg jo i dag 1000 subscribers, og det er helt sykt. 1000 subscribers. Åh, jeg husker det her var genuin lykke, og det er det alltid. Jeg synes det var veldig, veldig gøy. Jeg fokuserte veldig mye mer på abonnenter på den tiden her enn det jeg gjør nå. Fordi for meg så var et goal å achieve på en måte hvert rundetall da. Men det er en fin ting å være stolt av abonnentene sine, fordi at det er et bevis på at du gjør noe riktig, og for meg så tok det litt overhånd. Neste punkt på min bucketlist, det er bekjempe mine egne sykdommer. Dere som følger denne kanalen her vet kanskje ikke helt hvem jeg er. Men jeg har angst- og depresjonslidelser, så jeg har laget en video på YouTube, så hvis dere er interessert i å gjøre det, så kan jeg godt linke den i boksen. Ok, let's move the fuck on! Neste video er en video jeg aldri trodde jeg kom til å lage hele mitt liv. DIY heter denne uka her, og jeg laget room decor. Romdekorasjoner, hva faen? Jeg husker også at jeg var dritfornøyd med hvordan jeg redigerte denne videoen her. Så er det bare å kjøre i gang. Å fy f... Give it to me, I'm worth it. Her tok jeg veldig inspirasjon fra amerikanske jente-youtuber, så ja, fy, hvorfor lukter jeg på lyset? Baby, I'm worth it. I'm worth it. Down for the
long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola. And I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in fat fast, going hard in the pit, yeah. Yeah, I still ball in the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something. Hallo alle sammen. Den... Jeg klarer ikke. Jeg klarer å få frysninger. Jeg klarer ikke det her. Denne uken så er det jo Do It Yourself Week, som det faktisk heter, og... Hvorfor prater jeg på den? Nei, sånn, jeg synes det er så sykt. Så jeg har kommet opp med fire forskjellige ting. Jeg håper virkelig dere liker videoen jeg har jobbet. Hvorfor? Hvorfor er jeg på den måten der? Ja, sånn, jeg har kommet opp. Ok, her på slutten så får vi da et review over hva jeg har laget. Det her er en tom boks som det har vært sånn cotton pins i. Og jeg har bare stukket, jeg bare, æsj! Jeg har dopapir på siden der. Jeg orker ikke. Nei. Wishes for! Så det var altså... Nei, ikke helvete. Neste video heter The Food Tag. Og tags var veldig viktig. Og da kunne jeg lage The Food Tag, og så kunne jeg tagge andre YouTubere. Og så nevnte de deg i sin video. Er det fryktelig irriterende at det ikke er helt hvitt helt ned i hjørnet her? Ja. Der. Ja. Hei alle sammen, og velkommen til en ny fredag her på kanalen. Forstår jeg sånn? Nei. Så denne uken her. Så derfor tenkte jeg ta mattag, rett og slett, da. Fordi det, ja, jeg er glad i mat. Altså, jeg har så hvit concealer at det ser ut som jeg har skjegg. Og de bryna, altså... Hva er din favoritt matrett? Hva er det jeg driver med? Jeg er glad i hamburgere, jeg er glad i pizza, jeg er glad i taco. Hvis du bare kunne spist én ting resten av livet ditt, hva ville det vært? Jeg er jo kreativ, da, det må sies. Men gjennomføringen her har ikke akkurat veldig tid. Jeg orker ikke mer, vi går videre. Neste er Ask Our Internet Life. Så da skal vi ta spørsmålsrunde. God gammeldags spørsmålsrunde. Den her er jeg mest spent på, fordi jeg synes det er gøy å se tilbake på spørsmålsrunder. Hvordan er det jeg svarte? Hvordan var det jeg hadde på denne tiden? Hva svarte jeg på de forskjellige spørsmålene? Og så videre. Jeg har bare plukket ut noen spørsmål siden jeg fikk over 100. Oi. Det er spørsmålene jeg fikk fra dere på YouTube først. Anne-Sofie Hisberg lurer på, hva er din naturlige hårfarge? For å være helt ærlig så er... Jeg lurer på, hva er det som er din? Miley Synne lurer på, hva... Synne? Altså, Synne er jo den eneste følgeren jeg har på Snapchat, og en trofast jente jeg har møtt flere ganger, som er så søt. Og så gøy at jeg hører deg her, shit. Hva syns du om Miley Cyrus? Jeg syns ikke noe om henne. Jeg har aldri hatt noe imot Miley Cyrus, jeg skjønner ikke jeg om henne. Cute Kajsa lurer på, hvilken foundation bruker du? Den her bruker jeg. Den bruker jeg enda. Det er to videoer igjen. Neste video heter What Girls Do When They Are Sick. Yay, dritkult, jeg har blitt syk. Hva skal jeg gjøre? Her ser dere huden min, hvor utrolig dårlig den var. Jeg synes synd på meg selv på det punktet her, fordi jeg hadde det så fælt med meg selv på grunn av det. Jeg liker ikke å hjelpe å sminke seg når man er syk. Føler meg egentlig ikke så veldig mye bedre. Drittliv. Til og med bryn har blitt ille, ass. Kanskje jeg får prøve å freshe meg opp litt med litt leppestift? Nå ligner jeg jo på Miranda Sings, for fasen. Altså, seriøst, det kommer garantert til å dø! Cola! Hæ? Nei, vent! Tenk om det er colaen som får meg til å bli syk? Ok, da går vi videre. Siste video heter This Is Me. Og etter det her så ga jeg meg, fordi jeg hadde lyst til å satse på min egen kanal, og så skulle jeg begynne på Danvik og det greiene der. Åh, vi er ferdig!
Men jeg er veldig glad for at det ligger der, og jeg har det privat, og da kan jeg se på det når jeg vil. Ikke at jeg kommer til å gjøre det, men jeg synes det er gøy at jeg har det, og at jeg ikke har slettet det, i hvert fall. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg er målløs. Alle forandrer seg, takk Gud. Dette var jo en veldig, veldig dårlig periode av mitt liv. Fikk jo ikke hjelp, det var jo helt jævlig. Men ja dere, det her var da 8 videoer eller sånt, så jeg beklager for det, at jeg skulle ha spart dere for det. Men jeg synes det er litt gøy å vise at alle kommer fra et sted, og ingen er dritflinke med en gang, sånn at hvis du er en person som har lyst til å starte med YouTube, så synes jeg du skal gjøre det, og ikke ha for høye forventninger til deg selv. Alle starter et sted, og sånn er det, og man utvikler seg når man får prøvd seg ut og sånn. Jeg var jo en rar skrue, prøvde hardt, men jeg er glad for at jeg ikke ga meg. Jeg har kommet jævlig langt, og jeg er dritfornøyd med det. Jeg hadde aldri i verden sett for meg at jeg hadde fått, jeg har jo straks 90 000 nå, og... Men nå er det champagnefrokost. Det er 17. mai, klokka er 12. Jeg skal bli dritings nå. Så jeg håper at dere likte videoen. Og hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Så snakkes vi i neste video, dere. Hei da!